Ja, så det datter her. Utan besvär. Det frelse av verskun, eller det vi trygg? Tøyr, skraputjalvinganer, brøyta vers frelsuna, til å stia søyna falslæru. Viktor søyna og Dal søyna. Det au at du reker litt. Tar fengair vi buksnu nirre, tar kloddar. Ja, skal vi bare trekka det på en av vi, som vi nevna til. Viktor, 4:15-2. Viktor bronglar søyna tøying til babsana falslæru. Sarstu Guds ord sier i 4:15-2 her som gledebåskapen stender definera over enn ta. Vers 2 stender sålas nær, 4:15-2. By which also ye are saved, if ye keep in memory what I preached unto you, unless ye have believed in vain. If en treit. Det var så førskun, som òsten tider frelster vi, tid halda og i minne, hva det prætika i tikkun, utan så til det var tro til antis. En treit, og Dal sier òsten men Viktor brøyde det til så satt som til halda fast vid årene. Så satt som et giveting. Til lukka som men det først var gjerra. Gjev rum for du øvda. Det vil si her plass for frafallet hvis du ikke heldur fast vid det som du hørte. Du leter deg gleppa som Hebreabrevet avværer med det, kapittel 2 i Hebreabrevet. Og så fevner Viktor babsana Åsas falslæru. Åsas til once saved, always saved. Øyna flester evige frelster, som det kallast av førskun. Og til falslæra. Vi sutja at først i jøknan. Og Dal brøyder missionsbøyene, som det var kallet i Matteus 28:19. Han bronglar sånne tøying til kyrkjunar falslæru. Guds ord var så i King James, Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Førska, færre tog i lære atla tjauer, døybande teg i navn fægersins og sonarins og halgandans. Luther, darum geht hin und lehret alle völker. Sagt du? Teach all nations, lehret alle völker. Lær jo et folk. Og så sier han bare, vi er und taufet si, baptizing them. Og den gamla danska sier sama, går derfor hen og lærer alle folk, og døper dem. Hva sier nu Dal? Han sier, færre tog og gjør at folkasløyne til læresvøyner munner. Vi ta at de døypa deg. Hev du vidt på atlanon? Du da sutja hva stendur er? Her stendur til at vi ta at døypa folk, døypa folkasløyne, så det gjør til hans læresvøyner. Det det som stendur er. Og det dundrande, fløytande falslæra. Og det stendur ønsom alt, enn ta imot Luther og kong Christian. Viktor, han pragmatiskur. Han legger seg opp het Dal. Han sier øystene gir at folkasløyne til læresvøyner. Det ikke det som stendur. Det som stendur, det som Luther sier, og gamla danska, og King James, det lære tjaunar. Sarstu, missionsbøyene i Matteus 28 skulle koplas sammen ved missionsbøyene i Markus 16. Her og Jesus sier, fær ut atlan heim og præt ikke gledebåskapen for allan skapningen. Han og tror og være døptur skal være frelstur, og han og ikke tror skal være heldømtur. Så her at fær ut og lære tjaunar, det skal kopla sammen ved Markus 16, som han sier, så merker at vi færa fyrst ut og prætika gledebåskapen. De som så tryggva og takka vi, de vera døypt, og de vera
limer og Kristi likame og kunne så bliva lærd, som det stender her, teach all nations. Og ta i det klar til å lærast, ta kunne det døypast. Men Dahl gjør sakramentene som såkallet også. Han gjør døpen til en automatisk innslusan inn i Kristi likam, det slett ikke. Og man må ikke gjøre det til en lærersvående for man døpter. Man må bli frelstur først, til ut fra Markus 16. Han tror og vil døpter skal være frelstur. Sørst du? Så kan du være lært hvor gjør. Nå får jeg et atter her til. Lukas 21:19. Frelst vi tåle etla avhalne. King James, in your patience possess ye your souls. Og i tikkara tåle skulle det åknas tikkara saler. Luther, fasset eure Seelen mit Geduld. Kong Christian, ved eders bestandighet bevarer eders sjele. Og tål en, jeg leste her under klompren her nye, geduld merker tål. Bestandighet merker bindende og i ørenlei tål, det vil si at det ligger ølen her oppe et tål, kjeldan til at her språten. Dahl sier, vi avhalne tikkara skulle vinna saler tikkara, og Victor sier det samme, han pragmatisk, vi at vi avhaldande skulle vinna saler tikkara. Ja. Tål en andlig dikt og tengist trygg. Tål lengme og òsne. Tål nekka du hever i andan. Avhalne kjøttligt, hva du klarer å prestera. Det mer kjøttligt. Tål en andlig dikt. Her monra her. Johannes 3:36. Frelst vi trygg, ikkje lutne. Frelst vi trygg, ikkje lutne. Vi leser alt av blåa, King James. He that believeth on the Son hath everlasting life, and he that believeth not the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. Først King James, og han som ikkje tror synden, du sarst her. Luther, ver den sån nicht glaubet, kvør og synden ikkje tror. Kong Christian, og vå som ikkje tror sønnen, at det akkurat lykka, sarst du. Det stender poengløs her at du skal tryggva synen, tryggva hånden, tog som han har sagt. Hva sier nu Dahl og Victor? Skræpo, Kjølvinganer. Tor sier at han som synen øvløyen, skal ikkje sutja løyve. Victor sier det samme, men han og ikkje vil løya sånnen skal ikkje sutja løyve. Det vil si at hatta kan skapa øtta i fallet som frelst, at jeg klarer ikke at være synden ordentlig løyen. Jeg føler meg egentlig manglan, det er tøyn prestasjon. Hon kan røkka forstått. Du vet det. Men vil du vreka av det tøy? Åpenbart her. Men ut i sånne bøyblene, her skal du bare halde av fram og tryggva. Og jeg skal si deg til at gjerst du til, du sterskere i trunne, du gonger, du stender i trygg, du vil standande i trygg, du vil genga i trygg, ikke skoene så ja. Så har du konstant brennevne til at halde av fram. Til monrasene her, sørst du til. Perverstane lærer bare i frels og vi lutne, og lutne krever gjerninganer. Krever gjerningar omkylda. Et sanna år Guds lærer trygg til frelso, som òsne i Efesaren 2, 8-20, klart lærer. Galataren 5, 22, frukter andans, trygg, ikkje troskapur. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith. Du sagt først, King James, faith vil tog til trygg. Hva sier Luther?
glaube. Det merker trygg, ikke troskapur. Dahl sier her troskapur, og Victor sier trofeste. Sanna Bibelen lærer at trygg en frukt andans. Perversioner lærer falskt at troskapur frukt andans. Sars du, og et vantryggvande folk som ikke har andan, det klarer ikke å tryggva. Du fast trunna som han har gav, ta i du høyrer gledebåskapen og tekker vi Jesus, så fast du trunna. Men troskapur, du vil ikke være flest til å klare å være tryggvor, og kunne være et egentlig trutt menneske, og en egentlig trygg menneske. Så troskapur kjøttligt, det ikke en frukt, ikke en frukt andans, men trygg og det det som der rødt og Bibelen sier. Rom 11:6 tar fjerna helten av versen og staklaner. King James. And if by grace, then is it no more of works, otherwise grace is no more grace. But if it be of works, then it is no more grace, otherwise work is no more work. Sartu, King James Bibelen og den heilige Bibelen, den verlige Bibelen, hon uteletter ikke, lukka som, pjørs jeg sier at her, det er noe på engel langt kom i jøkken, nei, sier hun åkt, og her lukka som en motsetning til argumentet, så stender det her øysene. Luther hevda vi, Kong Christian hevda vi, først King James hevda vi, sjåvande. Men Dahl og Victor tar tekka bare fyrre helten av vi. Men det av nøye, tar det ikke langer av gjernigon, annars vil nøye ikke langer nøye. Det endar her. Otherwise grace is no more grace. Men så kommer alt etter rett. But if it be of works, then it is no more grace. Otherwise work is no more work. Men om det er av verskun, så det ikke langer nøye, annars versk ikke langer versk. Victor Stakal, han i som polio. Samma døyje. Rune døyje. Vi vrekka det. Jeg har vrekka det, jeg har blekka det, hatt i hela ut ur baten. Stål slett på det, i vrøvs. Og til langt 16 år siden. Apostlarna gjerningar 8:32. Dahl sår iva treidena fyrir døypast. Sjåvande sier han til. Det handler bare døypa ut. Det var langt å se. Hvor sier han tog i Matteus 28. Ja, fær nu ut og døypa bare ødel, altså. 8 mån. Nei, man ikke innslus av Guds rujtje bare til man finner nekka dropper av vatten i høtte. Nei, man skal takka personlig trygg og være frelstur. King James, Apostlarna gjerningar 8:32. And Philip said, if thou believest with all thine heart, thou mayest. Han sitter til treitena. Filippus akkurat prætka for etiopska hirmannen, og så han nevnt det åpenbart, til at hirmauren ser et vatten, og han spyr, her vatten, hva får han mer å være døpter? Og så sier Filippus at her, om du trorst vi ødlen til hjersta, så kanst du. Og han sverre og sier, jeg trygg ved at Jesus Kristus soner Guds, og han døpte han. Stender i næsta verset altså. Luther og Kong Christian har verser vi åttanekka ivamal. Men Dahl setter klambor og verset og skriver og i fotnote at hetta verset ikke utom den eldste og beste og bla bla bla. Og her sier han til alexandrisk pervers handrit. Verløgjen at det er edle gommel vittner og sitater og handrit som heva verset vi åtta nekka som helst. Kursiv handrit PC 22. Gamla latunska ARCELMPHR. Vulgate PT. Atom syrisko det harkleidon. Atom koptisko det MAE.
og armenska, den gamla armenska tøyingen. Så du Nya testamentet blev tøyt til all møvelig omkringliggande tungomål, langt i første øld og æreøld. Og de har så haft skriftene så gjerne. Og her har det alltid funnest. Men den gresk-ortodoxa kyrkjan, hun ble øysene sakramentalistisk og støynrunden, og her har det åpenbart fjerna verset, men det finnes alle vi rundt om. Og hver av tar finnes derfra, og kyrkjefedrene siterer verset årarætt. Ja, men tar man hikker etter gresk-ortodoxe kyrkjen, så den akkurat lykka som det var som blev sakramentalistisk, og hun ikke talt dette verset her, og tog har der fjernet det, tar byrjar at fjernet det, kanskje som det kors klamper om det først, og så nei, dette har ikke veldig heime her, til ikke passe inn i torra kram. Verset siteret av Irenaeus, og i 188 etter Krist, Tertulliane, 220, og Cypriane, i 288. J.A. Alexander rør fram under at verset var utelett av mange skriftlærdom som ikke vinner litt, møte vennene at utsette døp, som var våren vanlig, om ikke allgångt, og en endan av 3 øld. Folk ville utsette døp ta. Det var vanlig ta. Tog begynte at utlette det verset. Og det klottar. Men tar ikke kunnet fjerne det. Og lett omgang si det, at det verset ikke hører hjemme. Til at skriftbråtet gjør omgang mening utan at det verset stendur. At det visselig Guds ord. Til at arma börjar fjerne det, finnast menn som siterer det i 188. Og det finnast 11 gommel handrit vitt i ui. Og tar jeg ikke halat ut og leser luft, nei. Gresk-ortodoxa kyrkjan har fjernet det. Så man skal hava tungen med til munnen, man skal hava sunt fornuft, og man skal ikke leta seg vittløy av sånne doktora høtten. Jeg røver slett lurt etter ham. Jeg lurte slett ikke etter James White. Og munnen hoa en devil, vil klakker hvis du sitter han i himmelen. Helt klakker. Jeg vant ikke å sitte han her. Jeg råkner han som formannen og i satans fela, jeg har god noe sagt. Rom 8:16. Tar fjerna Krist fra gledebåskapen. Hugsa der til. King James, for I am not ashamed of the gospel of Christ. Luther, denn ich schäme mich das Evangeliums von Christo nicht. Von Christo. Kon Christian, jeg skammer meg ikke ved Kristi evangelium. For jeg skammes ikke ved gledebåskap Krists. Dahl og Victor sier bare at det skammes ikke ved gledebåskapen. Victor det samme. Sånn Korint 11:4 sier at det finnes falskir gledebåskaper, men det gledebåskap på Krist, det virkelig gledebåskap på Krist, så det hans gledebåskap, ja, så det den sanne. Åsas og sakramentalisme jo falskir gledebåskaper. Tog kunne du bare skriva gledebåskapen. Det vil si at det tar gledebåskaper. Ta tar baptisterne prætika og ta som gledebåskapen, så det tar gledebåskaper til en annan. Da har presterne prætika en gledebåskap, så det sakramentalisme, knele her og et god. Og et laver badnadoktor og halte til kyrkjena, så manda nok for å genga, kanska. Og så spørs du folk, det frelst? Det det slett ikke. Skrampel. Lutherst skrampel. 4 Korint 8:18 tar læra progressiva frelso. Tar læra progressiva til å si sti for sti, du eter det inn, nå man da for å komme, jeg var ikke ordentlig, ja, du stivust, nei.
Sannløsning annarkort du frelst eller ikke. Her ikke middelting. 4 Korinter 8:18 i King James, for the preaching of the cross is to them that perish foolishness. But unto us which are saved, it is the power of God. Like mest her hever du pratikan krossins, og du hever òsne Guds kraft. Det vil sija, det som høyra krossins pratikan, åri krossen, og oppleva tess kraft, hvordan kunne de anna enn vera frelst? Ja, men så det frelst. Ta jeg hørte krossens pratikan, og tog vi trygg, og opplevde tess kraft. Ta stund være frelstur. Ta bløy vi ikke frelstur, ta før ikke øyne for å være frelstur, nå ta være frelstur. Man skal do hoksa logisk om det som stendur. Føreska King James, tya krossens pratikan for tøymene glætast dårskapur, men okkon som frelst, en Guds kraft. Amen. Dahl og Victor sier, vera frelst, og vera vi ett, til å si bluva frelst, staklander, så tid ikke frelst enn. Så. Vi tekka tykkar egne år som gildiga vittnesbord, men jeg håper at de bluva frelst. De som hava hørt og tryggva krossens gledebåskapet, og som hava oppleva kraften av tøy, de frelst. Torra middeltallist hvordan vi tar. Jeg vil ikke her vi sagt at baptistene og tar at de ikke frelst. Jeg vet at de aller fleste av dem, men jeg tar så prinsipielt, forst du. Skilmen og rett, da. Galaterbrev 4:6b. Arvingar utjøgnun Krist, ikkje utan han. Arvingar utjøgnun Krist, ikkje utan han. King James, and if a son, then an heir of God through Christ. Luther, sind's aber Kinder, so sind's auch Erben Gottes durch Christum. Du baden, så du også Guds arvinge utjøgnun Krist. Kong Christian. Men du sønn, da du også Guds arving formeddelst Kristum. Førska, sonur to arvinge Guds og Jøgnum Krist. Arvinge Guds, hva det? Det alt det rydgjødom god øyer til vårt lyftene og til evige løyve og himmelen og mansion som det stender, som jeg har tøyt som størrbøyle, hikk i Johannes 1:2 og i 1 King James 2. Ja. Men det ikke utenom Krist. Vreka du Krist, så arva du ikke så god, ikke inn og i eia. Ikke inn og i eia. Buddhistar og mohammedanere tar arva ikke fra god, ikke neka som helst. Skøyda du som Krist, så får du ikke. Så det bare. Og varst du ikke til, så varst du ikke. Dahl sier, men du sånner, så du også i arvinge for Guds sætjer. Hva merker det for Guds sætjer? For Guds sætjer? Nei, en arvinge Guds og Jøgnum Krist. At det helt nek anna. At det bare tvattel. Victor, og du sånner, du også i arvinge vi gode. Hvordan kan du arva vi gode? Det skriver bare akkurst. Det er bare ankran vi. Det sånne bøyblen til halda samatråd, til slå samatråd, til luika. Jeg tog som til gjør det fyrir dagen, at man har hakst og respekt å få det tøyt ratt. Det sørst du har haft. Alla min jøkken bøyblina. Sjølvande. Videre arvingar Guds, sørst du, man kan ta seg om hver tøyn arvinge. Så det et badensjatt her. Min arvinge er så min øynaste soner som bor i Íslandi. Vi arvingar Guds, så arvar vi alt det som han øyer. Og det det. Men det Jøgnum Krist. Totalt.
Vi drar arvingar gods jøkken Krist, ikke utenom han, så han ikke. Anna Hansa brev 2:9b. Doktrino Krists, ikke bare lærerne. Lærerne, babsalærerne, eller kyrkjene lærer. At lutherske skriftene, som vi har samlet siste 500 år, til okkara læra. Jeg har øye til bare til, jeg halte meg til Bibelen lærer, jeg halte meg til Doktrino Krists. Henne har vi i Bibelen, jeg har ikke brukt for noen øren. Men jeg har Bibelen, henne har det slett ikke. King James Version, King James Bible, he that abideth in the doctrine of Christ, he hath both the Father and the Son. Luther, wer in der Lehre Christi bleibet, der hat beide, der Vater und der Sohn, den Sohn. Christian, hvor som bliver i Kristi lærdom, han haver både Faderen og Sønnen. Førska, han er verandi i doktrin og Krist, han hever bei færen og Sonen. Hvis du er verandi i doktrin og Krist, ikke of the Plymouth Brethren, etla Falkakirkene, nei. Dahl sier han som er støvfastur i lærerne, og Victor, han som er verandi i lærerne, oi titikra lærer, ikke høyre om hana. Til nekvar falslærer, men vi skulle være verandi i doktrin og Krist, og vi til, så vi ikke færen av loi. Doktrina Krist er tan ratta og sanna doktrinan. Doktrina er et ord for Guds læro. Lære om god. Doktrin. Hatt har vi tidsi. 4 Peter 2:2. Tar lærde at ein veksur til frelso. Hugsa der til. Veksur til frelso. Ikke hårstoskaft. Sanna Bibelen sier, as newborn babes, desire the sincere milk of the word, that ye may grow thereby. Hva er det newborn babe? Hva er det nøyfødda badne? Hva er det nøyfødda? Det er nøyliga endurfødda menneska. Tut innara, det er nøyliga endurfødda menneskan. Sars du. Det er det som skal nu få føje. Desire the sincere milk of the word that ye may grow thereby. Luther sier det samme. Aus das durch dieselbige zunehmet, tid jögnun ta sama med a teka til, zunemen til a teka til, det vil si økjast, veksa. At sier det samme. Kong Christian han sier at jeg kunne vokse der ved den. Først King James, og som nøyfødd pinkebøten, tra jeg henne falsles i mjölkårsins, så at jeg må vokse herav. Nøyfødd pinkebøten, som nøylig er frelst, så skulle troa henne falsles i mjölkårsins, til å kjenne og lese ord, kjenne det bedre og bedre og bedre, så at jeg kunne vekse. Du kan bare vekse hvis du er endefødder. Du kan bare vekse. Ikke for du er endefødder, nekka her et veksa. Skilt her for søren, altså. Dahl sier, og stund i ønske nøyfødt bøten etter inn i andelig ausvikne mjölk, for jeg kunne vakse av henne til frelso, at det humbuk, humbuk, humbuk. Victor sier, trai i ønske nøyfødt bøten etter inn i avblanda av mjölk årsins, for jeg tid av henne kunne vakse til frelso. Så babsar vekser øysen til frelso, det er forstand til. Hva er så ta nøyfødda badne? At løyde pikkelut bad, 8 år gammal kanskje, Humbug, altså. Det skiljer ikke. Og at de skulle ha brukt disse her skrampelen her under øld, og ikke ha sett at dette 2 stykker humbug, det gonger i mot forstand. Alvarat oss. Ongen vekser til frelso. Du høyrer året, til gledebåskapen, vi er kattlavur, og teker imot Jesus. Så er du frelstur. Nøyfødda pinkobatne er en frelstur,
som nu bara skal veksa av årenon. Tvert at det blåa gjør mening, at det lortabruna en satans perversion uppur helvete, som det alle viktig gaudikon. Til helvete vi er sånn. Amen, amen, amen.